Grimsby. Ja. Jakka, ja, men den vil jeg ikke. Er det den? Ja, ja, han er I staden. Hvem må du gjøre? Ja, men hvem må jeg ja, de er 4. Ja, alle 4? Ja. Han ene har 2, ja. Han andre har 2, men han har det ikke heter ikke Panda. Det Grimsby. Grimsby, ja. Ole Grimsby sveitinni og frændi. Ja. Nå glemte jeg kameraet mitt I bilen. Jeg også. Pappa, kan du så ta mynter? Siste, vet du hva hun har her? Hva? Det noen som bare gå din. Jeg kan holde kameraet, så kan jeg ta på ditt også. Ja, ok. Ja, og det må Nei. Jo. Ok, stå der, så kommer jeg inn. Herna, heter det ikke hva? Ja, det lurt da. Det stille det. Aldrei, þá eftir að setja allt á hérna Facebook. Nu skal vi direkte til skjeng nettet, så får vi ikke flyvutene like. Kom igjen inn. Ja, kom igjen inn. Bare kom inn pappa. Vi vet det bare her. Sånn, jeg kan bare ringe. Her. Helt skal du så bare I det. Han da. Nammi? Nei, kan det. Gjør det med? Har du noe her? Har ikke du I den? Ja. Du biter det ikke? Jeg tar bare ikke litt til, nei, Tyrsevik. Det Kjóastøðum. Nei, vi tar den kjærmåte. Ja, Frida kemur Kjóastøðum. Ja. Mamma kommer til kjærmåte. Jeg kommer Kjóastøðum. Takk. Ja, fint.
kväll.